Det er tydelig at representanten Breen synes de har en dårlig sak, siden han nå avsporer og snakker om noe helt annet enn det saken egentlig dreier seg om. Høyre har lagt avgjørende vekt på at omstillingen ved universitetssykehuset skal føre til bedre tjenester for pasientene og et godt arbeidsmiljø for de ansatte. Derfor har vi vært kritiske til hvordan omstillingene har vært gjennomført til nå, og tempoet i omstillingen er for høyt, om hensynet til kvalitet og pasientsikkerhet ivaretas på en forsvarlig måte. Og det har ikke manglet på advarsler, hverken fra pasientorganisasjoner, Legeforeningen, Sykepleierforbundet og andre organisasjoner, og de gir en bred støtte til de forslagene om å gjøre en ny og helhetlig risikoanalyse av hele omstillingsprosessen, og å pålegge Helse Sør-Øst å styrke stedlig ledelse og etablere en finansieringsordning for IKT-satsingen i helsesektoren. Men det gjør tydeligvis ikke inntrykk på regjeringspartiene. Det er nå viktig at det skapes en felles forståelse for både utfordringene og mulighetene som ligger i omstillingsprosessene, og ikke minst må det skapes mer åpenhet og demokrati på arbeidsplassen. Det er en omstilling som berører tusenvis av ansatte og pasienter, og det er svært krevende og må gjennomføres på en kvalitetssikret og forsvarlig måte. Og Oslo universitetssykehus har selv rapportert om risiko for økte ventelister og brudd på pasientrettighetene, men det velger også regjeringspartiene og helseministeren å overse. Omstillingen berører også Ahus og har fått konsekvenser for pasienter og ansatte. Det har i den siste tiden kommet til dels alvorlige bekymringsmeldinger fra blant annet leger og sykepleiere, fylkeslegen og pasientombudet. Og det er fremdeles en krevende bemanningssituasjon, og ifølge Romerikes Blad 25. november kom det fram at Ahus må kutte 340 millioner på budsjettet for neste år, og må nedbemanne til tross for at det er for få fagfolk fra før på enkelte områder. Og Arbeidstilsynet har gjentatte ganger kommet med pålegg om å opprette balanse mellom oppgaver og ressurser, og det har vært gjentatte brudd på arbeidsmiljøloven som har resultert i politianmeldelser ved Ahus. Dette er ikke svartmaling, Jeg mener å være realistisk i min fremstilling og forholde meg til de fakta som har kommet fram, og en ny og helhetlig risikoanalyse om omstillingsprosessen er nødvendig. Og nå må tilliten mellom ledelsen og de ansatte gjenopprettes, og arbeidsmiljø og pasientsikkerheten må få hovedfokus. Og jeg må si jeg ble bekymret da jeg hørte om NRKs undersøkelse i dag, som er gjort blant flere hundre ansatte om en fryktkultur ved sykehuset, og at ansatte ikke tør melde fra om feil og mangler. Det er svært alvorlig, og det er i en umulig situasjon. De vet at det skal nedbemannes, og sier de fra, så kan det få konsekvenser for dem selv. Og jeg er enig med representanten Høie, det kan være livsfarlig.